Høyre vil slå sammen flere kommuner, men ett steg går grensen, selv for Erna Solberg. Når jeg da får spørsmål om jeg skal reversere de reverseringene, så har jeg sagt at sånn kan ikke vi holde på. Se fremover. Ja, la oss se fremover. Hvor mange kommuner vil Høyre ha, og hvordan skal de få det til? I går oppsummerte Høyre det politiske året, og da kom det ikke uventet noen tunge sukk over regjeringens politikk og om Søgne, Sogndalen og Kristiansand. For Høyre vil fortsette med kommunereformen. Og Mari Holm Lønseth fra Høyre, du sitter i kommunal- og forvaltningskomiteen på Stortinget. Velkommen til Politisk kvarter. Tusen takk. Hvorfor vil dere fortsette å slå sammen kommuner? Grunnen til at vi fortsatt trenger en kommunereform, det handler egentlig ikke om at det er et mål i seg selv at det blir færre kommuner. Men vi ser det at særlig små kommuner kanskje har noen større utfordringer med at man er mer sårbar for sykdom. Man har større utfordringer med å rekruttere. Og man vet også at det vil bli færre yrkesaktive bak hver pensjonist, og at det vil være tøffest i mange av de minste kommunene. Så hvis vi skal klare å gi gode tjenester til innbyggerne, ikke bare i dag eller i morgen, men også om 20-30 år, så mener jeg at det er viktig at vi fortsetter å se på den kommunestrukturen og sikre at det fortsatt er mulig å gi gode tjenester til folk. For hvilke kommunale tjenester er det viktig at kommunene blir større? Blant annet så ser vi utfordringer for barnevern i noen av de minste kommunene. I mange av kommunene som også har under 3000 innbyggere, så har man for eksempel sett eksempler på at man har utfordringer med å ha det anbefalte 5 ansatte i barnevernet. Man ser det også for eksempel på planarbeid, det å drive utvikling av kommunen, kan det også være utfordringer. Og så er det som jeg sier at det er noen kommuner hvor man nærmest vil få et 1-1-forhold. Altså at man vil få like mange pensjonister som det yrkesaktive. Da vil man også få en stor utfordring med å ha nok kapasitet på helsetjenester. Og da kan det også være viktig at man er litt større enheter som også har muligheten til å få bygd opp sterkere fagmiljøer, også for å kunne rekruttere til seg flere for å levere gode tjenester til folk. Hvordan skal Høyre klare å få færre og større kommuner? Jeg tror noe av det aller viktigste er at vi får i gang de gode nabopratene igjen, at man har gode økonomiske gulrøtter, også for kommuner som ønsker å slå seg sammen. Så mener jeg også at statsforvalterne for eksempel har en viktig rolle i det å fortsatt ta den praten, snakk om de utfordringene som kommunesektoren står foran. Det aller enkleste vil alltid være å bare sitte og la det være sånn som i dag, men vi er også nødt til å ta et ansvar for at man ser at det blir bedre, også i mange, mange år fremover. Men nå har det jo vært en prosess der det ble færre kommuner med disse økonomiske gulrøttene som du nevner nå, men mange valgte å forbli som de er, også mange små. Hva gjør dere hvis det ikke hjelper med de tiltakene du beskriver? Jeg mener at det også vil hjelpe mye hvis vi også ser de resultatene som kommer til å begynne å komme av kommunereformen. Nå ble jo de fleste kommunene også sammenslått i 2020 og har levd under pandemien, men vi har jo også noen tall som viser hvordan det har gått med de kommunene før det, hvor man også ser at man bruker mindre på administrasjon, frigjør mer penger til å drive med gode tjenester, at det blir enklere å rekruttere. Men nå svarer du ikke på det jeg spurte om. Hva gjør dere hvis det ikke hjelper med de tiltakene du beskriver? Det er egentlig si at jeg tror også at det vil hjelpe på en god måte. Og det er i utgangspunktet vårt nå, at vi har trua på at det vi mener også vil hjelpe for å få fart på den kommunesammenslåingen også fremover. Men la oss pirke litt vond og vanskelig da. Hva mener Høyre om tvang? For dere fjernet den konkrete åpningen for dette i deres nye partiprogram. Mm. Ja, vi går ikke til valg på å gjennomføre noe tvangssammenslåing av kommuner nå. Det er viktig å huske på at i den kommunereformen som vi gjennomførte da vi satt i regjering, så var de aller fleste kommunene sammenslått med frivillighet. Også av de kommunene som ble sammenslått ved vedtak i Stortinget, så var det også de fleste av dem som også ønsket en sammenslåing. Men det var med tvang, du kan ikke si at det var frivillig. Nei, men vi har jo også lært noe av den prosessen som var, og det er klart at det for noen var også krevende prosesser. Men jeg mener at man også har fått et godt resultat ved at mange kommuner ble sammenslått. Men vi vil også ikke gjennomføre sammenslåinger med tvang nå. Jeg tror at det Hvorfor står ikke det i programmet da, at dette skal baseres kun på frivillighet? Det som du sa, så er det jo Høyres partiprogram at det i utgangspunktet er frivillighet. Vi hadde jo en diskusjon om det på landsmøtet, og det er det som er vores politikk nå. Ingen kommuner skal tvangssammenslås hvis dere får makt igjen?
Det står ikke i vårt program at vi skal sammenslå det. Lover du det? For det står heller ikke at det skal baseres på frivillighet, så da spør jeg deg. Det som står er at det skal også sammenslås ved frivillighet. Det er det som er vårt politikk, det er det som ligger fast. Så har for eksempel Senterpartiet prøvd blant annet før valget og prøvd å lage en sak om det at vi har lyst til å slå sammen med tvang, men det er heller ikke tilfelle. Jeg mener at det viktigste vi gjør nå, det er for eksempel å slutte å gjøre det regjeringen gjør, nemlig å kutte I det som handler om å gi dem økonomiske gulrøtteren som skal sikre at flere slår seg sammen. Jeg mener at det viktigere at vi starter der, at vi ser fremover, at vi også peker på det som kommer til å være viktig for å skape de gode tjenestene for folk fremover. Men hvis vi snur på dette, ikke sant? Du nevnte I sted at Høyre er opptatt av barnevernet og de sårbare barna som da lider I små kommuner hvor det ikke bra nok. Hvorfor ikke tvinge kommuner med for små fagmiljøer til å slå seg sammen? Jeg mener at det viktig at de prosessene også gjennomføres med gode lokale prosesser. Jeg mener at det som vi som folkevalgte kan gjøre, er å stille noen kvalitetskrav til de tjenestene som gis. Men nå er vi tilbake til at dere har hatt en kommunereform, og mange valgte å ikke slå seg sammen. Og hvis vi skal tro på Høyre at barnevernet for dårlig I mange små kommuner, hvorfor skal du ikke hjelpe de barna ved å tvinge disse kommunene sammen? Jeg skal hjelpe de barna ved å sørge for at vi styrker barnevernet, men også ved at vi stiller noen kvalitetskrav som kommunene faktisk må følge. Og kommunene må også utvikle tjenestene sine fremover, og da mener jeg at det kommunene selv som nærmest også å ta den diskusjonen om de skal slå seg sammen. Men jeg mener at det nødvendig at noen av dem slår seg sammen, men jeg tror at det viktig for prosessen og utviklingen av de tjenestene, og at også det gode lokale prosesser knyttet til det, som jeg mener at det I all hovedsak også var I den forrige kommunereformen. Men da vekter du frivillighet foran hensynet til de barna som nå da ikke får hjelp, da, ifølge Høyre. Jeg mener at det mulig å få det til, også ved frivillighet. Jeg mener at premisset I hele spørsmålet om at det helt umulig å få til flere kommunesammenslåinger med frivillighet som nærmest legges til grunn. Ja, men vi har jo fasit. Vi så hvor mange som slo seg sammen og hvor mange som ikke gjorde det. Det ligger på bordet. En av tre innbyggere I Norge bor I en ny kommune nå, sammenlignet med før kommunereformen. Jeg mener at det mulig at å få til at vi bygger godt videre på den reformen som vi begynte på. Da løsningen å fortsette å jobbe for kommunereform. Det det som vil være løsningen, ikke å sette en stopp for kommunereform, som denne nye regjeringens politikk. Heidi Greni fra Senterpartiet, representant for den nye regjeringen, I hvert fall det ene partiet, også medlem av kommunal- og forvaltningskomiteen. God morgen. God morgen. Hva tenker du der du sitter og hører på Høyre? Jeg jo ikke noe overrasket at de ikke nå har skjønt at kommunesammenslåing ikke svaret på noen av de spørsmålene. Det kan en jo undres over, men kommunene har brukt alt for mye energi på å diskutere kommunesammenslåing de siste årene. Nå har de sagt sett, og nå må de få bruke tida til å utvikle et godt tjenestetilbud, til å videreutvikle kommunen sin, og til å bruke tida på ting som gir bedre tjenester og bedre fagmiljø rundt omkring I kommunene. Og at det dårligere tjenester I små kommuner og vanskeligere å rekruttere, det finnes det ingen bevis på. Jeg ser I min lokalavis I dag, så det den største kommunen, regionsenteret Røros, som sliter med fastleger, som nå må kjøpe kompetanse til Tydalen, som har under 900 innbyggere. Så det med å være attraktiv og få på plass kompetanse, har ikke med kommunestørrelse å gjøre. Hold minutter. Altså, Heidi Greni sier jo at det ikke finnes noe dokumentasjon på det, men Menon har jo gjort en undersøkelse også av kommuner som ble sammenslått mellom 2012 og 2017, og har jo da også funnet et konkret eksempel på det at sammenslåingene har generelt gjort det lett å rekruttere, og noe av årsaken til det også større fagmiljø. Hvis du for eksempel en av tre som de som jobber I barnevernet I en liten kommune, så forstår jeg godt hvis det mange også som vil tenke at de har lyst til å jobbe I et større fagmiljø, hvor de har flere å samarbeide med, hvor det ikke så sårbart hvis de for eksempel syk en dag, eller det også sånn at de ikke må forholde seg til å gripe inn I familier, hvor de kanskje også deler skole med dine egne barn. Jeg mener at det finnes god dokumentasjon for at fagmiljøene, hvis de også større, blir også mer attraktiv og gjør at det blir enklere å rekruttere. Og det jo noe av det også som grunnleggende for å gjøre tjenestene bedre. Så det ikke sånn at kommunereformen det eneste svaret på hvordan tjenestene blir bedre. Men jeg hører også ikke noe annet enn struktur fra Heidi Greni for det som kritikken mot oss. Greni. Nå har jo Høyre først brukt milliarder og enormt store ressurser på å tvinge gjennom en kommunereform.
Og i neste omgang så skal de da for eksempel legge ned fylkeskommunen og splitte opp de fagmiljøene. Og jeg ser jo for meg at hvis Høyre kommer til makten, så vil vi få en storstilt tvangssammenslåing, så vi ender opp med kanskje 100 kommuner. Men vent litt, Greni, hørte du hva hun sa i stad? Hun sa at det kommer ikke flere sammenslåinger med tvang hvis Høyre får makt igjen. Du tror ikke på henne? Det hørte i 2013 nå. Jeg vet ikke hvor mange debatter jeg gikk i mitt eget fylke med garantier fra Høyre om at det ikke skulle bli noe tvangssammenslåing. Og at det var skremselspropaganda fra Senterpartiet. Og nå synes jeg hører en reprise på akkurat det, så jeg stoler overhodet ikke på at det ikke kommer i hvert fall tvangsmiddel a la økonomiske insentiver som gjør at kommunene blir tvinget til å slå seg sammen. Og det er helt uaktuelt så lenge Senterpartiet setter makten. Altså, gode tjenester til innbyggere er det viktigste for oss, og ikke store strukturer og sentralisering. For meg også er gode tjenester til innbyggerne det aller viktigste, og de tjenestene skal være så nært mulig folk i kommunene som de er med. De er de viktigste leverandørene av velferdstjenester, men da må vi også tørre å snakke også om hvordan kommunene også er rigget for å gjøre det for fremtiden. Da mener jeg at vi må bruke tid, ressurser og penger på nettopp det å styrke tjenestetilbud. Det Senterpartiet gjør nå er at de bruker nettopp tid, penger og menneskelige ressurser på å ta omkamper på det å reversere, fremfor det å se fremover. Jeg skulle ønske at Senterpartiet i den debatten som vi har nå også var litt mer opptatt av hvordan man skal gjøre tjenestene bedre for fremtiden, fremfor å være mest opptatt av det de snakket om da de var i opposisjon. Nå styrer de også, og da må man også ta ansvar for at kommunene fremover også kan levere gode tjenester til folk, og da må man også snakke litt om hvordan de er organisert. Greni, til det med reversering som det har vært mye om de siste ukene. Regjeringen har jo da satt strek. Det blir ikke flere tvangssammenslåtte kommuner som får lov til å forsøke å skille seg. Det slo blant annet Støre fast på fredag. Men begrunnelsen dere har gitt for at Søgne og Sogndalen skulle få lov til å ha folkeavstemning om å skille seg fra Kristiansand, var denne setningen i regjeringsplattformen. Tiden for overkjøring av lokalsamfunn er over. Så hva da hvis en av de andre 13 kommunene som ble slått sammen mot sin vilje under Høyre, lar seg inspirere av det Søgne og Sogndalen nå får lov til, og tar et innbyggerinitiativ om en folkeavstemning om skilsmisse? Hva skjer da? Det er jo åpning i kommuneloven til enhver tid at kommuner kan dele seg. Det har jo skjedd lenge før kommunereformen. Det har jo kommuner i nabolaget mitt som har vært tvangssammenslått og delt seg to ganger. Så det er jo åpning før i kommuneloven, men i forhold til reformen og endringer der, så er vi vel i mål når vi har fått gjennomført en folkeavstemning i Søgne og Sogndalen, sånn at vi kan lytte til folket og lytte til demokratiet som er i Søgne og Sogndalen, og så skal vi følge opp det som innbyggerne der ønsker, for de har jo gitt tydelig uttrykk for at for å beholde et godt tjeneste, så er de nødt til å bli egne kommuner, for utviklingen som har vært at de kom inn i Stor-Kristiansand har vært veldig negativ for tjenestetilbudet. Men da må vi nesten tolke deg sånn at strek ikke er satt hvis en av disse andre 13 tvangssammenslåtte kommunene ønsker en lignende prosess som i Søgne og Sogndalen, så vil dere vurdere det, og de kan få lov til det. Det jeg sier at det er åpning i inndelingsloven for enhver kommune, hvor de har vært sammenslått eller ikke, for enhver innbyggerinitiativ, for grensejusteringer og for kommunedeling. Det hadde vært åpning for tidligere, og det er det fortsatt. Inndelingsloven er akkurat likens. Så det er ikke noe i veia for at en kommune kan dele seg i to, hvis det er ønske om det. Og det vil Senterpartiet stille seg positive til? Det vil jo bli vurdert i hvert enkelt tilfelle, naturligvis. Det er jo da regjeringen, departementet og Stortinget sin plikt å utrede og vurdere det, akkurat som det med grensejusteringer, for eksempel. Holm Lønseth, strek. Var det ikke sant? Nei, og hvis man skulle høre Greni helt ut, så skulle man jo tro at regjeringen for eksempel ville ha lyttet til folkene som bodde i Forsand, men det gjør de jo heller ikke. Jeg mener jo at det her viser, og det bekrefter... Hva stemmer Høyre i Stortinget når det kommer til Forsand? Det får vi komme til når du kommer til Stortinget og ta en vurdering av saken da. Men du kritiserer Senterpartiet, men vil ikke si hva du mener. Det jeg uansett mener her er viktig å se på det Senterpartiet sier, er at strek ikke er satt for at de vil bruke tiden sin på å reversere kaos i kommuner som kanskje ikke ønsker det selv, fremfor det å bruke tiden sin på å utvikle gode tjenester for folk. Ok, vi får se hva som skjer med de sakene, og hva Høyre stemmer
når det kommer til Stortinget og Forsand. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.